Da står vi ved isdammen på Årvoll, et nydelig, nydelig friluftsområde her. Og med meg så har jeg Alfred Fidjestøl, mannen bak boken om Julius, som en bror. Og Alfred, vi har jo spørsmål fra barna i Bergen, og det som er litt gøy da, det er det at noen av de spørsmålene kommer fra Lyshovden skole. Og jeg vet at du har et spesielt forhold til Lyshovden. Kan du si noe om det? Det er barneskolen min. Der gikk jeg de første 6 årene på skole. Ja, så derfor så må vi begynne med spørsmål fra Lyshovden selvfølgelig. Ja. De på Lyshovden, de lurer på hvorfor du ble forfatter. Ja, det var egentlig litt tilfeldig. Jeg var journalist og jobbet i en avis her i Oslo, og så fikk jeg spørsmål om å skrive en bok, og så var det gøy, og så skrev jeg en til, og så før jeg visste ordet det, så var jeg blitt forfatter. Så er det mange som lurer på det, sikkert fordi de lurer litt på det når de skal skrive stil og sånne ting, at det kan være litt vanskelig å finne på ting. Hvordan finner du på ting når du skriver? Ja, altså jeg skriver jo litt andre bøker enn de andre som er nominert for eksempel. For jeg skriver jo det som vi kaller sakprosabøker, og det er egentlig å finne ut ting mer enn å finne på ting. Så jeg skriver jo bare ting som er sant og som har skjedd. Så det viktigste jeg holder på med, det er å finne ut hva som faktisk har skjedd om de tingene jeg vil skrive om. Og så må jeg til slutt bestemme meg for hva jeg skal ta med og hvordan jeg skal fortelle det, så det blir spennende. Du, Alfred, nå har jo du skrevet et bok om en skimpanse. Ikke bare én bok, da, men vi hører 2 bøker om en skimpanse. Er du god å klatre? Nei, i forhold til Julius er jeg helt elendig. Ganske dårlig til å være menneske også. Ja, for jeg er veldig spent på det. Jeg har lurt litt på dette nemlig. Og når du kan mye om aper, så burde du også kunne litt om hvordan aper beveger seg og hva de liker å gjøre. Så jeg lurer på om vi kan teste det litt ut. Skal det greit? Ja, jeg må vel det da. Ja, vi har jo 3 rett bak oss her. Du kan ikke se om du kan klare å komme deg opp i det da. Dette ville Julius gjort enkelt. Åh, nei, det var vanskelig, det var glatt. Kan jeg få lov til å løpe fart? Ja, løp fart. Åh, det var litt lettere. Der kom jeg opp. Jeg synes dette var ganske elegant, Alfred. Synes du det? Ja. Jeg tror vi tar resten av intervjuet her oppe nå. Det er 2 gutter som heter Vetle og Martin Emil, og de lurer på hva du tror Julius hadde hatt lyst til at du skulle skrive hvis han hadde visst at du skulle skrive bok om han. Det vet han jo ikke at jeg skulle gjøre. Og for å snakke alvorlig, så Julius skjønner jo selvfølgelig ikke hva en bok er og sånn, men hvis han hadde kunnet skjønne det, så ville han jo, han er jo glad i oppmerksomhet, og han ville sikkert likt å bli fremstilt som en litt tøff skimpanse, som han også er da. I dag er jo han leder for skimpanseflokken. Hva tror du Julius hadde gjort hvis du hadde gitt han boken din da, til å lese? Han har fått den. Hva skjedde? Jeg har noen veldig fine bilder av det, så der, du ser at han sitter og blar i den. Han holder den faktisk opp ned, men han blar gjennom boka, og han skjønner antagelig at bildene er bilder av seg selv. Du nevnte at Julius er glad i oppmerksomhet. Tror du det er bra at han får så mye oppmerksomhet? Det er det en som heter Maren og Selina som lurer på. Ja, det er et veldig godt spørsmål, altså, for det... Jeg tror ikke det var bra for han at han fikk så mye oppmerksomhet da han var liten. Altså da han var tilbake i dyreparken da han var liten, så drev jo dyreparken og tok han ut og lot barn i parken møte han, mens han enda var så liten og tam at det var helt ufarlig å gjøre. Og det tror jeg kanskje var litt forvirrende for han, og gjorde det litt vanskelig for han å bli venner med de andre skimpansene og forstå at han var en skimpanse. Men at han i dag får mye oppmerksomhet, og at folk kommer og vinker og roper på han, det tror jeg bare han synes er gøy. Misha og Ayub, de vil gjerne vite hvorfor du satt inn et bilde av Julius da han var naken og lå på et håndkle. Ja, da jeg gjorde det, så tenkte ikke jeg det hele tatt på at noen kunne reagere på det. Men når jeg har vært ute og snakket for barn om denne boken, og så viser jeg litt bilder og viser det bildet, så forstår jeg at det er mange barn som synes det er veldig rart. Og det synes jeg er interessant at dere synes. Fordi at han er jo et dyr, og vi pleier å se dyr nakne. Det er på en måte rarere å ha et bilde av et dyr med klær på enn naken. Men likevel så skjønner jeg at mange av dere synes at det er litt rart å se tissen hans og at han ligger der. Og det er kanskje også fordi at dere tenker på han som noe mer enn et dyr. Som vi alle kanskje gjør når vi leser om han. Så svaret er at jeg ikke tenkte på at det var noe rart med å sette inn det bildet, men jeg forstår at det er veldig mange barn som lurer på akkurat det. Jeg har en teori, og det er at hvis du
er veldig opptatt av aper og skriver mye om aper, sånn som Alfred har gjort, så må du på en eller annen måte kanskje begynne å påvirke litt hvordan du er. Og jeg lurer på om kanskje Alfred har utviklet litt apeaktig oppførsel likevel, så nå skal jeg teste hvem som er flinkest av han og meg til å gjøre litt forskjellige apeaktiviteter. Da er det bare å konkludere at Alfred, han kvalifiserer mye bedre til å være ape enn en stakkars stuntreporter fra Bergen offentlige bibliotek.